Vi nå på buss til Askim, der vi skal ned I noen gruver. Yes! Vi skal intervjue blant annet Nolan North, stemmen mm-hmm. til Nathan Drake, og en del folk som har laget Uncharted The Nathan Drake Collection. Så det blir spennende, da. Jeg gleder meg veldig. Ja. Og vi skal ned I gruver. Jeg har aldri vært I en gruve før, så ja. Det blir utrolig spennende. Den delen merker jeg at jeg litt skeptisk. Hvorfor det? Altså, jeg har litt spilt en tondolvers. Det ikke trygt ned I gruver. Ja, men det et spill. Som skjer bare på spill. Ja, men det jo et høl I bakken. Det jo mørkt, og du ser ingenting. Og det vått, og det farlig vann som fullt av sånne kjemikalier og litt. Det ja. Veldig skummelt, og det ja, men det sikkert noen morder inni der også. Det kommer til å gå veldig fint. Jeg føler at hvis vi bare splitter oss opp, og så tar vi liksom, vi coverer liksom mer ground. Ja, ja, det eller, kan... Ja, dekker hvert et område. Ja, og hvis vi hører en mystisk lyd, så må vi sjekke det alene. Ja, det veldig viktig. Ja. Ja. Lars? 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 Det mygg før, Lars. Vi må kjempemygg. Kjempemygg. Da har vi vært inne I hula der. Yes. Vi møtte en mann. Han har også hatt sånn der gammel sånn traveler-mann-hatt. Ja, sånn som de har litt sånn Crocodile Dundee. Ja, litt sånn hatt. Ja. Litt sånn gammeldags ja. Sånn action-hatt. Og han fortalte en historie til oss når vi sto litt sånn alene. Han bare, jeg trodde han var Sony-mann. For han spurte oss hvordan det gikk, og hva vi syntes og sånn. Ja. Men så begynner han å fortelle at liksom... Ja, nei, vi har en fyr her, som går igjen. Og det var visst nok en fyr da, som drakk seier her for mange år siden. Inne I hulene. Og han går igjen I hulene. Dette helt sant, dette ikke noe jeg finner på. Han har fortalt om denne historien her. Ja, og vi stoler på han, det sikre kilder dette her. Ja, altså dette her, han var veldig, veldig sånn sincere, veldig intuit. Mm. Og han har jobbet I de gruvene her I 11 år. Mm. Men jeg begynner å mistenke noe at han var spøkelse. Shit. Shit. Det twisten, liksom. Det twisten. Ja. Han var the ghost all along, så han kommer til å være et skelett neste gang jeg ser på, når jeg sikker på. Lars? Klar ikke.